Av og til så er det bra å gi litt blaffen. Å gi blaffen, det betyr at man ikke bryr seg om noe, at man ikke bryr seg om alt. Vi kan ikke gi blaffen hele tiden, for da betyr det at vi ikke bryr oss om noe, men av og til kan det være bra å gi litt blaffen. Gi blaffen er et idiom, et uttrykk, som betyr å ikke bry seg om noe. Ok, for eksempel. Jeg gir blaffen i om veska koster mye. Jeg vil ha den. Dere damer, dere vet det er sånn med shopping, at hvis vi finner noe som vi absolutt vil kjøpe, så gir vi blaffen i hvor mye det koster. Vi skal ha det, ikke sant? Dere menn også, jeg vet ikke, kanskje det er noe til bil eller til trening eller noe dere absolutt vil ha, da gir dere kanskje blaffen i prisen. Jeg gir blaffen i det du sa. Hvis du sier noe, bla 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 bla, jeg sier, vet du hva? Jeg gir blaffen. Det er ikke viktig for meg hva du sier akkurat nå. For eksempel i en diskusjon eller en krangel. Han gir blaffen i eksamen. Det er ikke så veldig lurt. Det betyr at han ikke bryr seg om eksamen. Så det må, dere må ikke gjøre det. Men Per Fugelli, det er ja, en lege som døde nå i høst. Han snakket ofte om det at vi ikke måtte bry oss om hva alle mener og hva alle tenker om oss. Noen ganger så er det bra å gi litt blaffen, ikke sant? Bare være seg selv og ikke tenke på hva alle andre sier og mener om deg. Så gi litt blaffen, men ikke gi blaffen hele tiden, ok? Vi må bry oss om enkelte ting også. Ok, da vet du det. Ha det!